Arvid? Arvid, hører du meg? Hallo? Kristian? Hva kommer dere til helvete vekk? Hva slett dere har, og kom dere ut? Skal bare gjøre oss ferdig. Hva nå? Jeg har sjekket data fra Vajont og Randa. Og det ble registrert sammentrekning rett før. Hva er det med? Begge deler skjedde det samme. Arvid, de utvider seg ikke. De trakk seg sammen. Vi kommer opp. Slå alarm. Nei.